sant? Ja. Men trekk du det ned, eller har du bare munnen? Nei, sånn oppsatt. Da vil jeg gjerne høre. Hva i helvete har dere gjort? Vi snakket. Var det tunge i en kjeft? Nei. Ja. Ja. Jo. Ja. Men det var bare et vennskapskyss. Ja. Vi snakket, og så jeg er bare Vegard sin, men vi valgte å avslutte det sånn. Med tunge i munnen. Vegard, bryr du deg eller tenkte det greit? Dette jeg bryr meg, men jeg gir faen. Akkurat når jeg fikk vite det, så tenkte jeg, shit, what the fuck? Daniel er en tidligere ex. Så jeg ser jo greia, liksom. Men det er ikke noe fett, liksom. Hvordan kan du være? Det er jo Daniels ex. Nei, men ja, vi er eksamen, har jo fortsatt, ja. Hvor du er Vegard sin med tungeskis med Daniel, det skjønner jeg ikke. Altså, Helene er verdens søteste og snilleste og alt sånt der. Men hun tar jo noen dumme valg i fylla, som for eksempel hun er med fucking snilleste lamme på villaen, Vegard. For det første, hvorfor helst snakker du på Daniel? Har ikke dere gjort det her fucking 10 ganger før? Har ikke dere alltid blitt enige om det samme greiene? At det, å, jeg liker deg, men vi kan ikke være sammen, lalalala. Og så skal vi da gjøre det samme igjen. Det er som en fucking dårlig såpeopera som går på repriser, liksom. Det er, hallo, déjà vu, liksom. Nei. Jeg kan si, jeg tok henne til Siri, for jeg ville snakke med henne, for virkelig som hun var sur på meg. Jeg driter ikke hva dere har snakket om, for jeg brydde meg mindre. Jeg synes det er ekkelt. At Daniel klinner med Lene på slutten av deg, synes jeg er helt idiotisk. Jeg forstår virkelig ikke hva som far jeg kommer på. Jeg prøver å sende henne over på André, og jobber såpass hardt for at det skal gå. Ta som du hører. Ja. Fy faen. Faen er det du driver med? Tror du det er jævlig fucking enkelt for meg? Jo, men for faen. Når du sier at du er keen på Andrea. Ja. Og jeg gjør alt. Så drar du det movet der. Greit nok du pisser på Vegard, men du pisser mer på meg. Tror du at det var mer? Jeg legger alt klart for deg. Asfalterer veien, liksom. Du trenger bare gå på den. Bare ikke med å jogge engang. Jeg har ikke ment å trykke deg ned i noe alls asfalt eller pisse på Vegard. Jeg digger deg, jeg digger Vegard. Ja, men det hjelper jo ikke det når du ryker på. Det var en error in judgment. Det kan skje alle. Nei. Det kunne faktisk ikke skjedd alle.